Hei, mitt navn er Marianne. Denne videoen handler om hvordan Lingdus fungerer på engelsk. Jeg skal gå gjennom både opplesing og skriving av engelsk tekst. Jeg synes selv engelsk er veldig vanskelig, men når jeg bruker Lingdus så går det lettere. For å endre språk i Lingdus trykker man på flaggknappen, og jeg klikker da på engelsk. Nå kan jeg få opplest tekst med engelsk stemme og forslag på engelsk når jeg skriver. Nå skal jeg forklare hvordan man kan bruke Lingdus når man skal skrive engelsk. Jeg trykker da på flagget og velger engelsk. Det som da skjer er at språket i Word blir endret til engelsk automatisk. Så nå har jeg det engelske flagget i Lingdus, så står det engelsk nede her hos meg. Det kan være en idé å trykke på der det står engelsk Storbritannia her nede, og passe på at man ikke har haket av de her to boksene. For der slipper man at Word for eksempel endrer språk tilbake til norsk automatisk. Når jeg skal skrive, fungerer programmet på samme måte som på norsk. Jeg får forslag mens jeg skriver et ord, og stavekontroll når jeg får en rød strek. Nå skal jeg vise at det kan være en fordel å skrive lydrett på engelsk. Jeg opplever selv at jeg har mange engelske ord i hodet, men jeg vet ikke hvilke bokstaver de ulike lydene har. I stedet for at jeg bruker mye tid på å skrive ordet mest mulig riktig, kan jeg da skrive ordet slik det høres ut. Dette kan være smart å gjøre når man står litt fast. For eksempel hvis jeg skal skrive ordet beautiful nå, så skriver jeg slik jeg sier det. Da får jeg hjelp av Lingdus til å skrive ordet riktig, og da klikker jeg på forslaget. Beautiful. Hvis Lingdus ikke foreslår det ordet egentlig ment, er det også mulig å lage seg erstatningsregler på engelsk. Det viser jeg hvordan man gjør i den første filmen om skriving. Hvis jeg ikke vet hva et ord er på engelsk, kan jeg slå det opp i ordboka. Det kan jeg gjøre på to måter. Den første måten er at jeg klikker på A, og her må jeg skrive det norske ordet jeg ønsker å vite hva er på engelsk. For eksempel ordet pute. Trykker på Enter, og da får jeg forslag på hva ordet er på engelsk. Hvis jeg finner det ordet jeg vil ha, kan jeg klikke på det, og da kommer det inn i dokumentet. Andre metoden går ut på at jeg skriver ordet i dokumentet. Jeg tar da og dobbeltklikker på ordet, og trykker på A. Da får jeg også forslag på hva ordet er. Jeg kan da klikke på det forslaget jeg ønsker, og da ble det norske ordet byttet ut. Nå skal jeg skrive en tekst på engelsk, og deretter bruke Lingdus på å gå gjennom teksten. Her har jeg skrevet to setninger. Det var to ord jeg ikke visste hvordan jeg skulle skrive på engelsk, så de skrev jeg på norsk, men jeg tok også og uthevet dem, slik at jeg husker på at det var de ordene jeg skal slå opp i ordboka. Jeg trykker da på kontrollknappen. Jeg kan lytte og velge det forslaget jeg ønsker. Door was locked. Locked. Her foreslår tekstkontrollen å endre på det første ordet. Jeg klikker da på setningen i Lingdus. Maybe. Fortsetter å velge det ordet jeg ønsker. I can. Her kommer jeg til det norske ordet, og det velger jeg da å hoppe over med å trykke på pila mot høyre. Og jeg hopper også over det siste ordet. Jeg kan da slå opp de to ordene jeg skriver på norsk. Jeg dobbeltklikker på ordet og klikker på A. Og her klikker jeg på det ordet jeg ønsker. Jeg gjør det samme med det siste ordet. Her fikk jeg et veldig rart forslag. Det kan bety at jeg ikke har skrevet ordet riktig på norsk. Det som da går an er å klikke på flagget og endre språket til norsk, slik at jeg får norsk stavekontroll. Jeg kan da klikke på ordet, og da ser jeg at jeg får et forslag i Lingdus. Klikker på forslaget, og da kan jeg slå opp ordet på engelsk. Tar da dobbeltklikket, klikker på flagget, endrer språk til engelsk, klikker på A og klikker på det ordet jeg ønsker, for eksempel key. Og da kom det ordet inn. Jeg trykker nå på kontrollknappen igjen og trykker på setningen i Lingdus. Jeg tar deretter og markerer alt
Og trykke på play for å lytte. The door was locked. Maybe I can open it with a key. De her to setningene gikk fra å ha mange røde streker og feil jeg ikke så, til å bli ganske bra. Når man skriver engelsk og står litt fast, kan man enten skrive ordet lydrett, eller skrive det på norsk for å slå det opp i ordboka. Jeg skal nå vise hvordan opplesing fungerer. Jeg finner da en engelsk tekst. Her har jeg en engelsk tekst. Jeg tar da og markerer det jeg ønsker å lytte på, passer på å velge en rolig hastighet, og trykker play. En Wednesday morning in early April. Hayley Williams is giving me a Skype tour of her bright Nashville home, where she is currently quarantined with her ever-present golden diddle puppy, Alf. Moving past a room full of plants and her autographed Talking Heads poster, Williams picks up a maroon Gibson guitar she once salvaged from her nana's attic. Hvis det er vanskelig å følge med i teksten, er det mulig å skru på lesefelt. Det viser hvordan man gjør i videoen om opplesing. I denne teksten var det noen ord jeg ikke helt forsto. Det jeg da gjør, er å dobbeltklikke på ordet, og klikke på A for å slå det opp i ordboka. Da ser jeg hva ordet er på norsk. Hvis jeg ønsker å både lytte på norsk og engelsk tekst, så endrer programmet stemmen automatisk. Det som er viktig er at man har den engelske flagget på den engelske delen, og den norske flagget på den norske delen. Jeg kan da markere og trykke play. Les side 50-57 i din engelske lesebok og svar på spørsmålene på side 57. Read page 50-57 in your English reading book and answer the questions on page 57. Da endrer programmet stemme automatisk. Det finnes ikke et fasitsvar på hvordan man bruker Lingdus på engelsk. Men jeg håper at denne videoen har vist hvilke muligheter som ligger i programmet.